Åse Kleveland har ødelagt livet mitt. Hun fratok konsesjonen til TV-stasjonen vår. Hun ga den til kommersielle krefter, til TV Vest, den korrupte drittstasjonen. Åse Kleveland, kan du svare meg på hvorfor ødela du livet mitt? Hvorfor måtte du ta konsesjonen fra TV Vest? Og har du nå tenkt å gjøre noen ting med dette her? Rette opp skaden, frata TV Vest konsesjonen og gi den tilbake til TV? Åse Kleveland, du må rett og slett gjøre noen ting. Altså, jeg hører ikke en dritt ifra deg. Du har ødelagt livet mitt, og du nekter å svare på henvendelsene mine. Åse Kleveland har ødelagt livet mitt. Hun fratok konsesjonen til TV-stasjonen vår. Hun ga den til kommersielle krefter, til TV Vest, den korrupte drittstasjonen. Åse Kleveland, kan du svare meg på hvorfor ødela du livet mitt? Hvorfor måtte du ta konsesjonen fra TV Vest? Og har du nå tenkt å gjøre noen ting med dette her? Rette opp skaden, frata TV Vest konsesjonen og gi den tilbake til TV? Åse Kleveland, du må rett og slett gjøre noen ting. Altså, jeg hører ikke en dritt ifra deg. Du har ødelagt livet mitt, og du nekter å svare på henvendelsene mine. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arul_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bc_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarul_live. Alt annet finner du på arul_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre TV-sendinger direkte på livestream.com/AETV Merida.